det som står igjen, liksom som når folk spør meg om dette som du gjør nå, så er liksom den frykten til folk rundt. Denne redselen, denne hysterien, det er liksom det. Jeg klarer egentlig ikke å huske at vi lanserte noe, om det fikk bla anmeldelse, eller det tror jeg han gjorde faktisk. Jeg ser på den her pocketutgaven som kom etterpå, så likte folk boka, og den solgte jo en del, og som sagt, det viktigste var jo at den har blitt brukt i skolen så mange år. Men det er liksom ikke det som står igjen. Det som står igjen er hvordan en gruppe da, som man selv var med i, plutselig helt ut fra ingenting blir stigmatisert som livsfarlige. Og på en måte må håndtere dette uten kanskje at det er så mange mennesker i den gruppa som vet hvordan man skal håndtere det. Og derfor så var jo støttepersonen som Stig Frøland heltene. Tor Erling Staff var en av heltene. I tillegg til alle som stod rundt, og ikke minst som sagt Henkes familie. Av de nærmeste der, og søsteren hans. Så det er det som står igjen. Det står igjen som denne pesten, denne frykten, som heldigvis ikke så mange opplever, og som ikke kommer så mange ganger i livet. Men det var interesse for stoffet. Avisene skrev jo om det. Kanskje for hysterisk, kanskje for mye. Men det var jo viktige opplysninger. Etter hvert så ble det jo mer nyansert. Jeg tror vel sånn i etterkant, kan det hende at jeg er litt sånn journalistvennlig, da, siden det egentlig er yrket mitt. Men i etterkant så føler jeg vel kanskje at det var godt balansert. Egentlig ble det selvskrytt, for jeg jobbet jo i VG den tiden som boka kom ut, og skrev veldig mye om både Henke og om AIDS i den perioden, men prøvde jo da så godt jeg kunne å tone det ned og være saklig. Men som sagt, altså det var jo da en sykdom som gjorde at folk sakte men sikkert døde hen på en fæl måte.